Prosjektet Pathways to the World of Work for Students with Disabilities in Higher Education har fått midler gjennom NFR og består av tre ulike arbeidspakker, to stipendiater og en postdoc. Jeg skal nå fortelle dere om ambassadørprogrammet. Prosjektet av NFR plassert i kategorien innovasjon. Bakgrunnen for prosjektet at vi vet at mange studenter med funksjonsnedsettelser opplever hindringer på veien gjennom høyere utdanning og på veien inn i arbeidslivet. De fullfører mindre grad høyere utdanning, mindre representert i yrkeslivet enn de uten funksjonsnedsettelser. Vi vet at å ha høyere utdanning påvirker arbeidsdeltakelse positivt. Det gjelder befolkningen generelt, men sammenhengen enda sterkere for de med funksjonsnedsettelser. Derfor det viktig å skape utdanningsinstitusjoner som bidrar til deltakelse og inkludering for de her studentene, noe som vanlige tilretteleggingstjenester ikke virker greie i dag. Gjennom prosjektet så skal et ambassadørprogram utvikles og implementeres ved NTNU. Studenter med funksjonsnedsettelser rekrutteres til å skape og delta i programmet som ambassadører. Gjennom programmet så vil de dele og bruke sine erfaringer, sin kompetanse og sine strategier som student, men også utvikle denne kompetansen og ferdighetene videre. De vil sikre at stemmene til studentene blir hørt, bygge nettverk og få verdifulle erfaringer på veien inn i arbeidslivet. Ambassadørene kommer til å bli ekspertene ved NTNU for hvordan studenter med funksjonsnedsettelse kan mestre hverdagen som student, og de vil være en ressurs og støtte for andre studenter, men også oppleve egen nytte i den prosessen, og der erfaringene kan fungere som en døråpner til arbeidslivet.